person. Veldig stas å være her, og for en start, for en opptakt til det som skal bli det grand finale av 75-årsjubileet vårt. Neste uke så har vi en skikkelig jubileumsuke. Starter med utstilling på Gardermoen med det vi fikk forsmaken på i dag. Vi forventer å erklære F35 IOC i løpet av neste uke. Det ser vi veldig fram til. En kjempestor milepæl med masse arbeid bak seg. Mange aktører, nitidig arbeid over flere år. Og så skal vi ha det grand finale med stor fest på lørdag den 9. og minnegudstjeneste på den 10. For å slutte ringen gjennom året med å minnes, feire og ikke minst inspirere for fremtiden. Så det er lederskapskonferanse. Og da kjenner jeg det at jeg blir litt halvveis her står, for jeg kan ikke snakke om ledelse og lederskap i Luftforsvaret uten å ha med meg min gode command-teammakker, Christian. Jeg har lyst og har egentlig skreppet eller lagt vær og skrive et eget foredrag. Jeg skal gjøre noen sitater som innledning i denne gangen. Jeg skal begynne med å sitere oppsummeringen av det som blir forsvarssjefens oppdaterte grunnsyn på ledelse. Det er nå i slutspurten og blir utgitt ganske snart. Og her står det på baksiden oppsummert. Grunnsynet viser at ledelse handler om lederens egenskaper og atferd, om samspillet mellom leder og medarbeider, samt kontekstuelle betingelser. God og effektiv ledelse handler om å være en god rollemodell, og balansert atferd knyttet til oppdrag, samspill og utvikling. Videre må balansen mellom lederskap og styring ivaretas, samtidig som prinsippet for oppdragsbasert ledelse ligger til grunn. Så det er altså ikke enten eller, men det er alle på en gang. Disse innebærer at det legges til rette for desentraliserte beslutninger, med frihet til løsninger forankret i sjefens intensjon. Noe som krever en høy grad av lojalitet og tillit. Det var mange ord, men det var viktige ord. Men er ikke dette veldig enkelt da? Det handler om å si hva og hvorfor, og ikke si hvordan. Det skal de som utøver oppdraget finne ut av. Og det synes jeg egentlig setter veldig på spissen i forhold til hva OMT handler om også. Sånn litt sånn karikert så kan vi si at det er offiseren som skal si hva og hvordan. Og så er det spesialisten og spesialistbefalet som skal finne ut hvordan. Altså hva og hvorfor. Og spesialistene som skal finne ut hvordan. Og så er det sånn at dette gjøres jo ikke sånn stilisert. Det ene blir sagt, og det andre gjøres. I Luftforsvaret så har vi en sterk kultur for team. Vi jobber i team. Og det handler om å gjøre dette sammen. Og da har vi lyst til å bruke anledningen nå til å egentlig lansere blekka, er det det vi kaller det? Nei, vi kaller det ikke. Vi kaller det... Skal si hva det heter. Ja. Et nytt hefte som vi har jobbet med lenge, for det er viktig å sette grunnlaget for hva vil vi at OMT skal være i Luftforsvaret. Dette her et hefte som heter Luftforsvarets offisers- og spesialistkorps, luftmakt, kompetanse og læring. Det er en policy til bruk i forbindelse med implementeringen av OMT i Luftforsvaret. Og jeg skal referere litt fra den. På rolle, ansvar og myndighet så står det: offisers- og spesialistsøylene er komplementære, hvilket betyr at personellkategoriene er likeverdige og utfyller hverandre. Gjensidig anerkjennelse, respekt og tillit mellom søylene er avgjørende for å produsere og levere luftmakt til fellesskapet. Og folkens, dere som er følgeforsvaret, det er vår oppgave. Å produsere og levere luftmakt til fellesskapet. Uten alle er vi ingenting, står det her. Så spesielt om vår kultur. Den er team- og relasjonsorientert, som krever team- og relasjonskompetanse. Forståelse for hverandres roller og operative funksjoner. I lederrollen vil offiseren ivareta det strategiske lederskapet og styringen, mens befalet ivareta den utøvende og faglige lederrollen.
Og det nettopp samspillet med disse to lederrollene, som med framtidens lederskap genererer sin styrke gjennom nødvendig erfaringsoverføring begge veier. Så det står mye lurt i den her. Og da skal han Christian fortelle hva gjør vi nå. Ja, jeg skal lese hele den her til dere nå. Jeg skal selvfølgelig ikke det. Men det her, jeg liker å se på det. Det intensjon og hensikten med den her. Det først og fremst å på en måte beskrive luftforsvaret sin intensjon med hva vi skal oppnå nå med den nye ordningen. Den her, den beskriver roller, den beskriver de forskjellige gradsnivåene, den går inn på hvordan vi har tenkt at teamene skal fungere, og det gir en veldig, veldig god hjelp til å forstå luftforsvaret sine tanker rundt den ordningen for militære tilsatte, sånn som vi har fått den på plass i dag. Vi har et lite stykke igjen å gå enda, men veldig mye av veien gått. Vi har høstet en del kritikk, som for så vidt er greit, som har gjort at vi har holdt dynamikken, vi har alltid gående. Men vi føler nå at på å si, lokket er satt på svartmalingsbøtta. Nå går det mot litt grann lysere tider. Så siden den konferansen her handler om oppdragsbasert ledelse, så må vi jo ha et oppdrag også. Og jeg gir dere et oppdrag her og nå. Det er den her, den blir distribuert nå, as we speak, til alle luftvingene og alle skolene og alle våre institusjoner. De blir lagt ut, og sjefene har fått et oppdrag på sist sjefsmøte til sjefen om å forkynne den her. Nå føler jeg meg som en avisseller, men den her er et grunnlagsdokument, folkens. Ta det i bruk. Vi har noen få eksemplarer med oss som vi legger ut på bordene her, men dere vil få hjem til dere. Så jeg vil si, les, diskuter, bruk det for å forme hva OMT og ledelse samlet sett skal være i deres avdeling. For det vi som bestemmer det, det vi som former det, det vi som skaper det. Og dette skal bare være til hjelp for det. Så dette høres jo kjempeenkelt ut. Hvorfor skal vi være her i to dager og snakke om oppdragsbasert ledelse? Jo, i programmet så står det. I spenningsfeltet mellom operative krav, overordnet og styring. Og så har jeg nettopp lest at ja, men det er jo ikke et spenningsfelt, det er jo alle ting samtidig, det er en balanse. Det oppleves veldig forskjellig. Og det oppleves som et spenningsfelt, det oppleves veldig forskjellig avdeling til avdeling, ulikt nivå vi er på, og det kjennes på kroppen at det her er ikke i balanse. Så det er jeg veldig glad for at denne konferansen setter fokus på, at vi skal få høre det fra ulike perspektiver, og som det alltid er når vi samles til seminar og diskusjon på Luftkrigsskolen, så er det like viktig det som skjer mellom foredragene som det vi hører i foredragene. Jeg gleder meg veldig til å sette meg ned og lene meg tilbake og høre på ulike oppfatninger, ulike erfaringer, ulike perspektiv, for å lære, for å reflektere, bli litt klokere og ta det med meg hjem, og kanskje forhåpentligvis bli en bedre leder og et bedre kommandteam sammen. Og det håper alle dere andre også får ut av dette. Og så handler det om at vi bidrar alle sammen. Så på forhånd vil jeg si, jeg kommer ikke være her siste dagen, tusen takk til arrangørene, skolesjefen med stab og alle som har stått bak og fått til at vi nå er i gang igjen. Takk til alle som skal bidra. Thank you, sir, for coming the long way to speaking to us. Og takk til alle sammen som deltar, og bruk muligheten til å påvirke dette i fellesskap. Takk for oss.